Når man er ute og sykler turer i skog og mark, så er det mange som bruker den samme buksa, og gjerne ofte skibuksa, som man bruker om vinteren. Og da skal man jo ikke sykle så veldig mange mil før det begynner å gjøre ganske vondt bak. Og sånn type sykkelbukser som jeg har på meg nå, det er jo ikke forbeholdt de som sykler ritt. Det kan være en veldig lur investering for å unngå å få så vondt bak. Det vi anbefaler er en sykkelshorts, gjerne med sæler, da sitter den bedre på. Og kanskje det viktigste, en god padding. Det gjør at du får en mye mer komfortabel sykkeltur. Sykkelshortsen med korte bein, den er jo genial når det er varmt. Men for å forlenge sesongen og gjøre alt så behagelig som mulig, så er det lurt å bruke et par løse bein. De trekker du utenpå når det er litt kjøligere, gjerne på vår- og høstdager, slik at du kan bruke sykkelbuksa hele sesongen. Og skulle det komme en litt regnvær eller bli litt kaldt og surt, så kan det være lurt å ha en lett, vind- og vanntett sykkeljakke i lomma på sykkeltrøya.